about rainbow. Begynnelsen var bra, slutten var mindre bra. Like før vi skulle på scenen, så var det liksom for mye vals i hodet mitt. En intetsigende femmer. Passe dobbelt. Jeg vil gjerne bidra, og jeg vil gjerne også komme forberedt også. Jeg kunne egentlig ha hvit med en oksekostyme, da. En oksekostyme, og så bare plutselig så våkne opp og bli til en dame. Vi kan jo gjøre noe sånt nå, da. Og ikke le, da. Hæ? Det er kjempefint at du er ivrig, men det har jo ingenting med pass og dobbler i det hele tatt. Det har du vel? Klart. Og så, du, det var litt kult. Når du gikk sånn, og så kom jeg etter deg. Kan Stella Mwangi og Asmund Grinaker komme til dansegulvet for sin paso doble? En kul paso doble. Er du fornøyd, Stella? Ja! Er det nesten så puppene spretter ut? Ja, puppene spretter ut! Det var gøy! Her går det så puppene spretter, Christer. Ja. Vet du hva, Stella? Denne siden trodde jeg aldri jeg skulle se hos deg. Du fullfører denne paso doblen på en fantastisk måte. Du har kjempeflott karakter gjennom hela, tar kraften innifra. Hvis jeg kan si noe, så blir det litt sånn trippingen mellom beina, men jeg er imponert over hva du har fått til med passen. Ja, Stella, denne passodobbelen var absolutt ikke noe intetsigende, for dette var en kjempebra passodobbel. Og du startet det hele med noen nydelige håndbevegelser. Og det som er veldig viktig i passet også, er at kvinnen skal være veldig, veldig feminin og spille opp mot den veldig maskuline matadoren. Og du fikk frem den veldig, veldig feminine siden, så jeg synes dette var kjempebra. Kveldens beste for meg. Gi en stor applaus til Stella og Asmund. Her var dommerne veldig fornøyd, og Karianne sier at dette var en veldig feminin paso doble. Og det kan vi se, og se så like Stella og Asmund er bevegelsene sine. Her har de trent mye foran speilet. Og hvis du vil at timene foran speilet i treningsstudio skal gi uttelling, da må du stemme på Stella og Asmund, og det kan du gjøre ved å bruke nummerne som står på skjermen nå. Hei, Stella. Hei, hei. Fikk du lov til å være med og bestemme noe av koreografien? Ja, det er slutten av min, bare så det jeg sa. Da var jeg. Jeg skulle ikke ta for deg. Ja. Måtte du slite for å få den gjennom? Ja. Han var litt i tvil. Han bare, ja, ok, det er ikke så dumt. Det så fint ut. Da skal vi høre hva dommeren har å si. Ja, mine damer og herrer, la oss se hva dette betyr i poeng. Her er dommernes poeng. Trine Deli Kleve. 7. Tor Fløysvik. 7. Karianne Stensen Gulliksen. 8. Og Christer Tornell. 8.
Thomas, det. Den tar vi. Ja, dere fornøyd? Ja. Det jo masse opp fra forrige gang, selvfølgelig vi fornøyd med det. Ja. Kraft, framgang alltid bra. Da skal vi rett og slett høre her nå hva de der ute har å si, våre tittere og seere. Som alle andre dansepar så har altså da Stella og Asmund et brennende ønske om å være med videre. Da trenger de din stemme. Send tallet 4.